Så når du har satt opp klassen din, så kan du få elevene til å logge seg inn. Du har gått til quizlice.com og trykket på studentloggen. Da må du skrive inn klassekoden først, så må du uansett. Jeg har kopiert den samme til Corona2021, join my class. Og så ser du at jeg kommer rett inn, fordi jeg har en. Jeg logger på Teams. Og her har jeg jo to klasser som man kan logge seg inn til via Teams, så vi kan gå inn i denne Corona2020. Da står det oppdraget som jeg la til elevene her. Så hvis jeg nå trykker på start, så går jeg inn, og så kan jeg begynne å gjøre den quizen. Hvilke ord brukes som kjøttmeis i disse språkene? Ikke så enkelt. Trykker på det ene ordet, og så på dansk. Her er det vel musvit, samisk. Jeg klarer jo ikke å uttale alle de her. Tysk. Håmeise, engelsk, bygdtid. Da fikk jeg rett. Det kan være litt vanskelig å navigere her. Det skal fungere på mobiltelefoner og nettbrett også. Kanskje du må rulle litt opp og ned. Ser du at her kan du velge en. Så vidt jeg husker så er det Pars Major. Det går bare klappt gjennom her. Og her har vi sett sammensetninger riktig, og da må man starte riktig først. Og det her er noe man kaller fondlinje. Levde i Sverige. Fra 17. Sånn. Og så han var både. Så ser du at der gjorde jeg feil. Punktummet kom før. Så det skal stå han var både lege, zoolog og botaniker. Hvis jeg skal ta bort den der, så trykker jeg bare en gang til på det. Sånn. Sånn, da blir det rett. Den tar tida mens du holder på. Koble sammen rett ord med rett forklaring. Botaniker, en som studerer planter, art, planter, de som er zoolog. Latinske navnet Carl von Linné består av to deler. Hvilket av de to navnene er likt for to arter som er i samme slekt? Ja, så er det jo egentlig et tips. Ulv eller gråulv står der. Canis lupus, og det er jo Canis som er slektsnavn. Så det er det første. Hva betyr disse latinske ordene? De er nevnt i teksten i Yggdrasil-boka. Yggdrasil 6. Så, ikke om jeg klarer å huske alle. Raptus, rotte. Borealis, nord. Parus, stor. Major er stor. Sånn, så du kan ikke bare gjøre sånn. Du må ta vekk streken. Sånn. Tre farger, trikolor. Myr. Hva var det? Palustris. Meis, parus. Himmelblå. Kearulus. Jeg klarte den. Det er jo en stund siden jeg gjorde det. Hvilke to riker delte Carl von Linné organismen din i? Ja, det var jo plant og dyr, ikke? Så hvis du klikker på en av dem får du rett. Hvis du klikker på en annen så får du feil. Så jeg kan jo gjøre feil her da. Ser du at det var feil? Det virker som er riktig. Dyr blir delt inn i to rekker. Det er virveldyr og virveløse dyr. Så hvis du klikker på en av dem får du rett. Hvilke av disse er virveløse dyr? Bare brennmaneten. Ja, samme fugl. Men de andre tre er virveldyr, de har ryggrad bare sammen. Så brennmanet eller samme fugl er rett. Man vil si at dyr er et virveldyr. Har ryggrad? Riktig. Vi har jo enda 10 spørsmål igjen. Tre klasser, og så skal du koble sammen riktig
art eller dyr med riktig klasse. En due er jo en fugl. Hoggormen er krypdyr. Sælen er pattedyr. Frosken er amfibie. Og ørreten er fisk. Ungene har ofte problemer med det her med å skille mellom krypdyr og amfibier. Men det er jo bare et lite antall amfibier vi har. Det er jo froska og salamander. Hvilke av disse er en andefugl? Så noen bilder her. Det her er sånn multiple choice med bilder. Hvis du vil se et større bilde, så trykk du på enlarge image der, så ser du store bilder. Nei, det her er jo en råfugl. Ser jo ut som hakkespett. Der er han. Når du klikker på bildet, så svarer du. En av disse fuglene hører til orden hakkespetter. Her er likadan, bare at her ser du bildene, ikke bare det her. Skissene. Hakkespett. Her har vi en blåstrupe, så nok den som er riktig. Hvilken er en råfugl, og det, hvis du ser stort nok på det, så ser du at det er hønsehauken som er riktig sånn. En av disse er en spurvefugl. Spurvefuglene er jo en ganske stor gruppe. Men det er jo tydelig at det bare kan være den her gullspurven. Hvilken av disse familiene tilhører ordenen spurvefugler? Det er jo kanskje litt overraskende, men det er et bilde her som er et hint, og det er trossefamilien tilhører spurveordenen. Spørsmål 17. Kombiner ulike delene av klassifisering riktig. Meiseslekten er jo en slekt. Kjøttmeis er en art. Meisefamilien er familie, og spurvefugler er orden. Kjøttmeisen, som er en meis, er en spurvefugl, men også en meis. Kombiner riktig her. Virveldyr. Dyrerike fugler. Dyrerike, den er jo grei. Det må jo være et rike. Så er det rekke og klasse igjen. Og rekke er vel større enn klasse, så fugler er vel klasse, mens virveldyr er rekke. Hvilken av blomstene under tror du er i samme familie som den over? Og her er det jo en slags, det ser jo ut som en erteblomst av noe slag. Ikke fiolen, for fiolen har jo fire blader. Du hadde fem, skal vi se. Her er fire. Den kan jo ikke være slekt. Heller ikke den her valmuen. Det er nok den her. Hvilken plante har det latinske navnet Viola palustris? Palustris, husker du fra, kanskje fra et sted, myr. Myrfio. Så får du da resultatet opp, og du ser at jeg fikk ganske dårlig resultat. Fikk bare en stjerne. Check your results. Well done, 95%. Ser du at jeg fikk feil på bakterierike? Right answer spør planterike. Dyrerike skulle også stå der. Så fikk jeg jo ikke så mange poeng, og det var jo fordi jeg brukte lang tid på alle spørsmål. Så kan du ta play again, eller see all activities, og det er jo kun en aktivitet her. Og så ser du at denne hånda da litt lenger ned som completed activity. Så hvis du har flere aktiviteter som elevene skulle gjøre, så ville de stått her oppe. Hvis de har gjort står her. Så sånn kan elevene logge seg inn med Fade eller Office 365. Teams, og
gjøre oppgaven.